Hei, jeg heter Håvard Klemetsen. Jeg 34 år, eldste mann på laget. Jeg kommer fra Kautokeino I Finnmark. Bor nå I Trondheim. Ja, har en del år bak meg på kombinert landslag. Jeg begynte med kombinert når jeg var 7-8 år gammel. Eller jeg begynte med alt I den alderen der. Jeg var veldig sportsidiot. Jeg gikk på ski, jeg hoppet på ski, spilte fotball og ja, mye forskjellig leik da. Jeg klarte ikke å velge med noe hopp på langrenn, så synes begge deler var spennende, så da ble det kombinert. Den ultimate utfordringen, sånn jeg ser. Målet mitt med karrieren, ja, si det du. Jeg har et motto som sier at jeg har optimalisering er drivkraften min. Og det som ligger bak det at jeg ønsker å se hvor langt jeg kan nå, hvor langt jeg kan komme med min kropp, med mitt hode, med mitt utgangspunkt, med min bakgrunn og hele den pakka der. Se hvor langt og hvor mye man klarer å utvikle seg selv som toppidrettsutøver. Så det vel det som på en måte drivkraften, og det på en måte litt mål også. Da. Det klart at man har masse drømmer om medaljer og gode resultater, men det liksom det som ligger bak det, og basen egentlig det med å se hvor god man kan bli med sitt talent. Høydepunkt I karrieren så langt. Det har vært mange gode minner og mye spennende, men hvis jeg skal dra frem en ting, så tror jeg kanskje det å vinne VM-guld for lag sammen med Christian og Petter og Magnus, som var på laget da, sammen med meg, I 2005 I Oberstdorf. Det var en uforglemmelig opplevelse. Det var liksom mitt første store mesterskap, og å ta gull på første forsøk, det var veldig stort foran et stappet publikum, fantastisk atmosfære og mye familie og venner og nordmenn og gale tyskere. Så jeg tror kanskje det, hvis jeg drar fram en ting som jeg husker veldig godt, som det brente seg inn, det var kanskje det som til per dags dato det største min. Jeg tror kanskje en annen idrett, som for eksempel fotball, jeg synes det veldig mye som spennende, men hvertfall frem til så lenge man fortsatt såpass ung som meg, så tror jeg en idrettskarriere hadde vært et annet format hadde vært det jeg hadde ønsket meg. Om 10 år, da har jeg forhåpentligvis klart å lagt opp som kombinert løper. jeg håper jeg fortsatt I et spennende miljø som I dag, med mye flinke folk rundt meg. Med på å utvikle mennesker som har en drive og et ønske om å forbedre seg og utvikle seg. Innenfor hva vet jeg ikke, men jeg håper og tror at jeg jobber med folk som brenner etter å bli bedre I noe. Så noe mer utfyllende det kan jeg ikke si, men ellers så håper at jeg trives å være bra med familien og alt sånt der da. Men ja. Ja, det et godt spørsmål. Motivasjon utrolig viktig. Motivasjon henter først fra innifra her, og det først og fremst der med å, som jeg begynte med, det her med drivkraften I forhold til å se hvor langt man kan nå med sitt utgangspunkt, hele tiden søke nye utfordringer, prøve nye ting, tørre å gå litt I nye veier hvor man ikke har vært før, og tørre å feile, tørre å stole på seg selv, bygge opp den selvtilliten og tryggheten som skal til og for å tørre å stole på at du vet best selv. Da. Så det fantastisk givende å drive på med toppidrett med masse flinke folk rundt seg og alle driver bare knallhardt for at du skal prestere. Og det givende I seg selv. Det gir motivasjon bare der. Så har et utrolig bra støtteapparat og gutter rundt oss.
bare prøv å suge til seg det man kan, og også gi tilbake, så, så får du som fortjent på sikt, like jeg tror i hvert fall. Tøffest utfordringer kommende sesongen, det blir å lykkes med å gjennomføre den planen man har lagt i forhold til å prestere I det viktigste mesterskapet på noen år, og det blir OL I Sochi. Ellers så tror jeg også det blir en utfordring å fortsette være blant de beste hopperne I verden som har vært de siste årene. Og samtidig klare å ta de stegene jeg ønsker I sporet. Så utfordringen blir å utvikle seg videre, ikke stå I ro, og samtidig selvfølgelig prøve å oppfylle noen av de drømmene man har I forhold til ja, OL spesielt. Skriv meg selv med tre ord, da tror jeg jeg må si sta. Ganske hissig. Og pågangsmot.